Så vi tilbake på Typing of the Dead Overkill. Og i dag så skal vi rett og slett gå i gang med neste episode. Og vi går på story mode. Og det jeg har funnet ut av, det er at de her tre episoderne, eller alle episoderne her, har egentlig ikke noe til sammen, tror jeg, å gjøre. Det er bare tre forskjellige greier. Så vi har enda mange igjen, så det kan bli kult. Så vi fortsetter med Ballistic Trauma, Scream Till Your Last Breath. Så det er noe horror-greier, kino kanskje, vet ikke. Og i dag så filmer vi ikke hender, i dag filmer vi mitt ansikt, så du får se litt reaksjoner når jeg skriver og sånt. Så. Alright, da går vi i gang. Start! Jeg advarer også mot at spillet her har masse blod og gør, så du ser videre på eget ansvar. Ok. Alright. Let's start typing, boys! Vice Squad! Hidebound! Du, jeg liker musikken da. I got a fever! Yeah! Panpipe! Jellied eels! Yeah! Ba-da-ba-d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 a
Hvis det er første gang du ser på, ser på den serien her, så, det, så jeg lurer på hvordan jeg drept det her. Så det er for at jeg skriver på styret mitt i settingen som kommer opp. Og jeg må kjempe meg å skrive. Så jeg må skrive ganske fort for å drepe dem. Så hver bokstav er i kula. Bar crawl. Og det er dessverre på engelsk, så ja. Wearing thin. Jeg liker musikken da. Oi! Jeg liker musikken. Jeg sitter og digger musikken og koser meg. Det er en fin dag i dag. Det er tirsdag. Å nei! Vi må redde sivilisasjonen, eller... Civilian. Yeah! Oi! Åh, kanskje de har noe til felles da? Oi! Kanskje det er fortsettelsen på da, etter starten da? Husker i første episode så drev å jakta en doktor, og nå er vi... Etoskop. Jeg vet ikke. Ok. Oh, we're going in slow motion. Hipster haircut and a spinal cord. Okay, let's go to them. Oi, there come a hostig. Åh, fine zombier. Pang, pang, pang. You smell? Nei. Det er han sikkert. Han lukter sikkert veldig fælt, han der. Ok, vi fortsetter vårt ferd på sykehuset. Oi. Her er noen som ikke har... Ei, dere har ikke blitt skrevet til sykehuset. Hold da. Reptile! Alrighty then, yeah. Han tøffa han her. Hold your fire! Taste the brain, yeah. Sullen rescued. Ha. Ja, men kom det opp derifra. Ikke ligg der og rull. Åh, det var et vanskelig ord. Må ski av, Leon. Åh, herrefred. Åh, vi skal på taket. Jeg ser et helikopter. Nei, kanskje ikke. Kinky cuddle time. Ok. Alright, ladies. Hva skjer nå? Oi, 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 oi. Hopp! Ut av vinduet. Åh, yeah. Wow. Dead before the dawn. Det er en film, det. Plain clothes. Da har vi på oss hver dag. Half-baked plan. O-E-P... Ah! Ok, Hertz Donut, og så kommer vi videre. Bam, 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 Furious Anger, det er junk food. Bam, det, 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 det. Oi, her kommer det. Wow! Å, hva som kniper meg?
Æsj. Oi. Hun hylte sånn til helikopteret ikke det. Wow. Hva skjer nå? Yeah. Wow. Slow motion, epic effects. Amateur. Ah! Night. Okay, sorry. Sånn da. Stetoskop. Afterthought. I'm thinking about the afterthought. Yes, yes, yes. Very good English. Shuffle. Og cakewalk og death row name. Yes, klart det. Ah, bra. Man blir skadet en gang i runden her. Eller mappet her. Could eat a horse. Ja, det føler vi av og til noen ganger. Nei, jeg har ikke et drikkeproblem. Jeg drikker bare kaffe. Og det er godt nok det. Stem på meg! Jackal. Boom, headshot. Yeah. Got that one. Porcupine. Og look, don't touch. Oi, han fløy. Do a battle roll. Det er jo fra et spill. Vet jeg. Såpass jeg kan om dataspill at jeg vet at din kode var fra dataspill. Oi, sånn. Han er brukt for glue, eller lim. Jeg prøver å oversette litt sånn at du kanskje forstår det. Nimble fingers. Go away. Hardcore. Lazy eye. Journalist. Ghostly image. Yes, klarte det han, altså. Og må skrive fort her, så vi klarer å overleve. Yeah. Push, baby. Åh, kommer det taket, jo. Alt er det at den har flyttet seg over. Oi, oi, oi! Hvorfor kan han? Da skrev jeg fort. Herregud, da skrev jeg fort. Tror jeg i hvert fall. Hva er det tilbake igjen nå? Hva? Nå kom det løs fra senga, men du klarte ikke å stikke. Ja, ja, spring av gårde nå. Billy the Kid. Evo. Den var støgg. Den var skikkelig støgg, altså. Hva skjer her inne? Ok, we don't wanna know. Oi. Åh, jeg kunne slå meg. Åh. Nei, hvorfor lukte jeg? Åh, tok jeg slow-mo. Yeah. Ok. Det var lurt at jeg tok slow-mo, for de stod nært. There, there, there. Ok. Wow. Ja, ja, vi fortsetter, folkens. Festering, wound. Åh, det var mye skrivfeil. Ok. Au. Kastet en knip med han. Og sånn går det inn veien. Vi går ned trappa, og klarer vi å se her. Oi, her er det en blues singer. Ah, singer. Og en icebreaker. Icebreaker, yeah. Bampara, oi. Hopp, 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 hopp. Witchcraft. Hopp, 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 hopp. Oi. Ja. Det kan du si. Det er ganske grotesk spill, Erik. Så det... Unnlater ikke så veldig mye til fantasien akkurat. Men! Det får gå. Oi! Ah, nei nå! Åh! Det er for dårlig jeg spiller nå. Oi! Ok, dette brettet var litt lengre enn det forrige, så... Det regner med at det blir lengre og lengre, kanskje. American Dream. Jeg kan ikke pause det heller, for det er det som går i ett. Åh! Hva? Ok. Ring my neck. Yes.
Jeg vet ikke hva ordet betyr engang, men jeg vet at jeg må skrive for å overleve, for å klare det spillet her. Det kan du trygt si. Pickle, let's rattle the best backrubs, yeah. Det tror jeg betyr å klø på ryggen eller sånt. Nei! Jeg har trukket backspace for å fjerne hele teksten min. Ups. Ok, kom igjen. Lucky. Nei! Nei, nei! Ducky. Yes. Ok, jeg merker at spilleren, eller zombieene, eller whatever, kommer litt fortere. Ok, kast meg bak døra her. Åh! Oh! Nei, bort med nåla der. Jeg skal ikke ha noe nål fra deg, søster. Åh! Oh! Raspberry Ripple. Au! Ja, du, doktor, vil jeg gjerne ikke ha en behandling av. Altså, jeg skal ikke ha noen behandling. Bort! Ja, svart neller, altså. Åh, trick or... Åh, dammen, det må være raskest i livet der. Ok, det gikk bra. Sorry. Unnskyld språkbruket. Spatial instability. Yep. Ok, carbuncle. Yeah! Hvorfor hører jeg sånn hjertebanking? Er jeg skadet, eller? Ok. Nå skjer det noe, folkens. Jeg tror vi kommer til boss level. La oss se. La oss i dag se hva som skjer. Hvorfor hopper vi ned i veinet? Ma'am? Ma'am, are you okay? Move aside, diaper shit. Let a man handle this. Ok. Screamer! Det det vi skal slåss mot nå. Hvor den damen? Over there! Ok, her må vi skrive kjapt. Åh, oh, det... Åh... Oh. Her må vi... Ok, så hun teleporterer rundt omkring. Og vi må skrive fort som... What the hell? Ok, XTCEQ. Kill them all. Yes! Bra, bra jobb. Ok, vi må skrive kjempefort nå for å klare det her. Og snakker vi litt fortere også. Yes! Ja, vi snakker for det. Ok, Åh... Det er bare, vet du. Oi, så blinker det hele tiden. Alright. Jeg er så klar for å skrive. Jeg er så klar for å skrive. Å nei, det er flere som jeg greier. Ok. O-D-I-N-O-J-Z Empty. Åh! Åh! Au, au, au. Jeg klarte ikke å skrive fort nok. Da tok jeg skade. Hva skjer? Ok. Åh... Uh-oh. Ah! What the fuck? Are you okay, G? Did you say something, Detective Washington? What? What? Hun hyler av tørene der, mens de hører ingenting. Hun er vanskelig, altså. Hun har ikke så mye liv igjen heller. To... Er det ikke noe liv her inne? Nei, ingenting liv. Åh, nei! Åh, det gikk bra! One issue at a time, detective. We have to follow procedure. Procedure can kiss my ass! Alrighty then, I like your attitude. Okay. Nei, nå kommer hun å hyle igjen! Aaaaaaah! You are dead.
You are dead. Continue. Or ikke. Det får du se I neste ukes episode om jeg klarer å ta den her skrike dama. Følg med. Lik, abonner. Hvis du vil se mer av The Typing of the Dead Overkill, så ses vi I neste uke av Typing of the Dead Overkill.